Hei og velkommen. Jeg hadde faktisk planlagt en skitur i pinsen forrige helg, oppe i Langsua, men da jeg kom fram så var det ikke snø igjen. Jeg forsøkte så videre på Valdresflyet, men utenfor løypene så var snøen så råtten at jeg ga opp hele forsøket. Nå er det uka etterpå, og i dag skal jeg ta deg med ut på en skikkelig historisk oppdagelsesferd. Målet med turen er her i Seljord i Telemark, nærmere bestemt Lifjell. Jeg har akkurat parkert nå øverst i Stigfjellet som ligger oppunder Lifjell, og litt videre her inne står det et helt spesielt minnesmerke, nemlig Ballongfarersteinen. Den markerer slutten på en av de mest dramatiske og helt utrolige luftferdene i verdenshistorien. Så heng med videre, for det er mye mer til den historien jeg skal dele med deg. For å forstå hvorfor denne steinen står i Seljord, som jeg nå skal besøke, må vi reise tilbake til 24. november 1870. Vi er i Frankrike, det er krig, Paris er fullstendig beleiret av tyske styrker. Byen er helt isolert, og matforsyningene stopper opp, og kommunikasjon, telegraflinjer er kuttet. Så innbyggerne har ingen måte å kommunisere med resten av verden på. Men franskmennene var oppfinnsomme. De begynte å bruke store bemannede gassballonger for å sende ut viktige meldinger, post og personer faktisk. Faktisk ble det sendt opp nesten 70 ballonger i løpet av 4 måneder. Dette var første gang i historien at luftfartøy ble brukt til organisert transport og postgang faktisk. Det ble starten på det vi i dag kaller luftpost. En av disse ballongene het Ville d'Orléans, og natt til 24. november 1870 så tok den av fra Paris. Og ombord er den 26 år gamle ingeniøren Paul Roulier og hans assistent Léon Bézier. I luftballongen så har de med seg 250 kilo post, 6 levende brevduer, og et livsviktig, et topphemmelig koda militærmelding som er sydd inn i klærne deres. Og planen er veldig enkel. De skal fly 200 kilometer sørvestover og hoppe på å treffe på Loiredalen for å samordne et fransk motangrep. Men en ballong kan jo ikke styres. Den driver bare med vinden. Så hvor de ender opp, la oss finne ut. Ballongen de to franskmennene sitter i skyter opp til 2000 meter.
Der de trygge for tyske kanoner, men de blir fanget av et voldsom storm. Og i stedet for å fly sørover i Frankrike, blir de blåst nordover i en ekstrem fart, rett utover det åpne havet. Instrumentene de har med enkle, tåka tjukk, og de mister all kontroll. Og de hører sånn voldsom bulder under seg, og først tror de at det fjerne tog, og at skumtoppene på bølgene snøtunge grantrær. Men det det ikke. Det Nordsjøen. Sør for Mandal holder ballongene på å styrte i de iskalde bølgene. Og i ren desperasjon så kaster de to mennene ut en 60 kilo tung postsekk for å vinne litt høyde. Sekken blir mirakuløst fisket opp av lokale fiskere. De tørker posten og sender den videre til England. Ballongen stiger igjen, og den suser videre innover det mørke norske fastlandet i en fart ingen har sett maken til. Etter 15 timer i lufta over 1200 kilometer unna Paris ser de endelig land. Fredag 25. november krasjer Ville d'Orléans inn i et tre under Lifjell her. Mennene faller ut av kurven, og ballongen blir da så lett at den flyr videre alene over fjellet før den til slutt havarerer i Krødsra med brevduene faktisk i live. Franskmennene tynnkledde, forfrosne og utslitte. De vasser i dyp snø før de finner en tømmerkoie og to lokale brødre som gir dem varme og mat. De to franskmennene tror faktisk de har landet på Island. Men plutselig ser de en fyrstikkeske som det står Christiania. Det Nittedals hjelpestikker, og da skjønner de at de faktisk i Norge. Ferden ble en verdenssensasjon. Det var verdens lengste luftseilas. De to mennene ble feiret som superstjerner og på veien mot hovedstaden. I Kristiania blir de hyllet av tusenvis av mennesker, inkludert Bjørnstjerne Bjørnson. Og den hemmelige meldingen de hadde i klærne blir endelig telegrafert hjem, selv om den dessverre kom for sent til å redde Paris. Posten de to franskmennene hadde med seg kom faktisk fram til slutt, og historien slutter ikke der heller. Han luftskipperen Paul Roulier, han ble så forelsket i den norske gjestfriheten at han tok med seg kona tilbake hit til Seljord nøyaktig 1 år senere. Og det derfor denne steinen står her i dag, for å minnes Paul, Leon og en av de mest utrolige og dristige historiene i luftfartens historie. En liten fun fact at det står, hva var det? 17. november 1870, men det var faktisk 25. november. Så de har hogd inn feil dato på steinen. Men. Det var ikke rettetast i gamle dager. Jeg hadde jo tenkt å finne en leirplass her, men jeg fant jo noe som var enda bedre. Det jo et skilt her som står til ballongfarerkoia. La oss ta en titt på den. Den tømmerkoia her så ikke så gæren ut, nei. Så tror jeg faktisk skal prøve den her i natt, jeg. Det jo god plass, fin utsikt. Hvorfor ikke bruke den?
Her inne i ballongfarekoia så henger det en sånn plansje med litt historie rundt akkurat den koia her da, fordi den har blitt satt opp for at man skal, ja, at fremtidige generasjoner skal også vite om den ballonghistoria i fremtiden. Den koia her ikke noe eksakt kopi. Den skal liksom representere den som var typisk lafta på den tida. Og mye av det tømmeret i de veggene her faktisk så gamle at de som unge mest sannsynligvis så ballongen komme farende innover her i 1870. Og slik hytta står nå, den ble satt opp i 25. Eller ble innviet på 150-årsjubileet 25. november 2020. Da har klokka blitt 8:50, så nå må jeg få i meg noe middag, kjenner jeg. Det har blitt... Det blir så lurt med at sola står oppe så sent nå om kvelden, at den går ikke ned før over en time til. Så da får man få laget seg litt kveldsmat. Ja, det begynner å nærme seg ferdig speiling nå. Det bare gjenstår det viktige grepet easy over. På denne turen, oi, skal prøve å spice opp litt vidda spesial med litt spinatblader. Da tar vi av. Kan anbefales å slenge på litt spinat, ja. Så ser den jo mye mer appetittlig ut med en gang også. Skal jeg kose meg på tur også. Oi. Sånn Drammensbryggeri uten. Den synes jeg god. En som glad og flink til å lage mat på tur, det jo Mats Hansen. Eller rettere sagt Hiking Hansen. Og noe som så vittig, det jo Hansens morgenbrød, men det ser jo så godt ut. Så på denne turen så har jeg latt meg inspirere. Så i kveld skal jeg prøve å elte en deig, sånn at den kan stå og heve til i morgen tidlig. Dessverre så det ingen surdeigstarter i denne her, det bare tørrgjær. Men det får være. Så tenkte jeg får bruke denne stekepanna her. Se om vi klarer det, eller om det bare blir gris. Og Mats sa det skulle være 2 desiliter med vann. Skal vi se. Håper jeg gjør dette riktig da. Eller så blir det veldig flaut. Enten blir det veldig bra, eller så får vi se. Om jeg får til akkurat det der stretch and fold som du gjør, Mats, det jeg litt usikker på om jeg klarer, altså. Tenker vi prøver den der, hæ? En stor nok plastpose. Husk på å ta håndtaket. Får vi se om det blir noe i morgen, eller om det bare blir dumpet til reven.
En stille og rolig søndagsmorgen her på ballongfarekoia. Driver og varmer meg litt vann. Skal få i gang kaffen. Det kjenner jeg trengs ganske bra nå. Når jeg var på tur med Mats tidligere i vinter, så hadde han en litt sånn snedig kaffefilter, så nå har jeg fått tak i det samme, så tenkte jeg skulle prøve det. Se hvordan det er i aksjon. Nå koker vannet. Da var vannet klart. Derfor bare kverne litt kaffe i mellomtiden. Da ble det kaffe til slutt da. Men jeg hadde et prosjekt jeg startet på i går. Hansens morgenbrød. Og det ser faktisk ut som det har skjedd noen ting. Se her. Det synes så godt. Ta den ut av posen sin. Det lukter i hvert fall ut som noe. Den her så jo veldig bra ut da. Men det eneste er bare å steke den da, så får vi se. Og 20 minutter steking, da er det bare å get going da. Men nei. Jeg har glemt lokk. Har de noe som kan brukes som lokk her da? Det var faktisk en kjele her, så den kan jeg bruke. Vi prøver. Sånn, da har det gått ganske akkurat 20 minutter på første steking. Skal vi se da, jeg har ikke tatt av lokket selv før heller, så skal vi se. Oi, oi, oi. Jeg må kanskje ha litt stekepannehjelp her for å, eller? Nei da. Så gjør jeg sånn da. Skal vi se. Akkurat litt sånn svimerke i midten, men det hadde du også, Mats. Det er vel akkurat sånn man skal være, er det ikke? Skal vi se. Så får vi prøve noen minutter på denne siden, og jeg husker ikke akkurat hvor lenge det var. Det her var jo ganske lovende, så gleder meg. Ja, da har det gått nye 20 minutter på undersida, så nå skal vi prøve da. Det ble varm i hvert fall. Det ser fortsatt bra ut her, nå skal vi se. Oi, oi, oi. Se her da. Den ble jo fin. Bare prøve å skjære inn nå da. Du ser. Den her. Tja. Prøv en bit. Nei, nå har jeg lyst til å smake den. Nybakt brød fortjener fersk kaffe, altså. Nybakt brød, kaffe, og så skal jeg bare sette meg på dørterskelen og nyte fuglekvittringa.
Da har jeg fått kosta ut og gjort rent etter meg inne i hytta. Fått skrive litt i noen ord i hytteboka også. Må jo skrive at man har vært innom. Kjempeflott koie å overnatte i. Og den kan anbefales hvis man er i området og bare vil ha enten en litt tak over hodet eller en overnatting. Og jeg håper du har satt pris på historien jeg har fortalt på denne turen. Jeg synes det har vært veldig gøy å formidle den i hvert fall. Når jeg kom over den, så tenkte jeg det her må jeg bare få tatt og besøkt og få utforsket. Så jeg håper du har likt å være med på turen. Og som vanlig, trykk gjerne tommel opp hvis du synes jeg har fortjent det, og gjerne abonner også. Setter stor pris på det. Er det noe du har på hjertet, så sleng gjerne inn en kommentar. Det setter stor pris på. Og da er det bare vi ses i neste eventyr.